Ja. Da har vi kjørt fra Svolvær til Ryten, Kvalvik. Der, Ryten, skal vi opp der på fjellet. I går var vi jo på delporten Fløya Blåtind. Det var nydelig. Og bada. Badetur. Ja. Så får vi se hva vi får til i dag. Yes. Ja, nå filmer den. Sånn. Fjellet der. Det feil bukt, men vi riktig da, vi på riktig sti. Ja. Det nice. Må være det. Ja, må være det. Her går det ganske rett ned, for å si det sånn. Der oppe er toppen, straks på toppen. Se et bort av kameraet vår der. Da var vi på toppen da, Ryten. Her den kjente steinen. Ferdig med Ryten. Bilen står rett over haugen og litt ned der. Da skal vi ta oss et bad. Det blir digg. Man kan stupe der. Et bad, gitt. Da setter vi kursen mot bilen der nede, og så det regnet og en ny fjelltopp. Kanskje litt middag først.